utrolig heldig situasjon. På tross av at vi ikke kom på vippen etter stortingsvalget, på tross av at vi bare klarte 5,6%, så har vi et mye større gjennomslag enn det skulle til seg. På Stortinget så er det ekstremt mye gøyere denne perioden enn forrige. Nesten hver eneste dag så forhandler vi om viktige KrF-saker, og vi oppnår mye. Jeg gikk til valg med å sa at vi skal sette menneskeverd i sentrum. Jeg diskuterte tidlig ultralyd, jeg diskuterte kamp mot sorteringssamfunnet. Nå snakker jeg ikke om det. Jeg gikk til valg på at familien skulle få valgfrihet. Vi lykkes med å øke kontantstøtta. Vi sikrer valgfrihet for familiene. Vi kjemper for en mer rettferdig verden, øker bistanden. Nå, som Dagrun sa, stemte et enstemmig storting for andre år på rad for 1% bistand. Men ikke bare det. Vi snakker om å vri bistand, vi snakker om å gi til utdanning, vi snakker om å løfte helse fordi vi vet at det er det som fungerer best. Og vi snakker om handel, og vi snakker om investeringer, den langsiktige utviklingshjelpen, den helhetlige utviklingspolitikken. På grunn av Hans Olav og hans arbeid med Statens pensjonsfond, så skjer det ting også der som vil hjelpe verdens fattigste. På miljø så har vi nå fått gjennomslag for 40%, mål om 40% kutt. Ja, det er ikke så mye oppmerksomhet rundt det, men det er fordi det ikke er bråk rundt det. På min egen sektor, justis, så har vi fått 700 flere årsverk i politiet, 50 flere etterforskere, og for en av hjertesakene nok, og kamp mot det moderne slaveriet, så har vi lykkes med å kopiere Bergen i de 5 største distriktene. I Bergen så er altså halvparten av dommene på menneskehandel, og det er ikke bare fordi det er noen kjeltringer der oppe. Vi kopierer det arbeidet for vi skal gjøre mer for å sikre menneskeverdet. Sexkjøploven, som Dagrun nevnte, å få snu høyre der, er det fordi de har sett argumentene? Ja, jeg tror det. Men jeg tror det også er litt fordi at de faktisk har lojalitet til KrF, og det arbeidet vi har gjort, ser at det er en viktig sak, og kanskje vi skal la den saken ligge. Poenget mitt, kjære landsmøte, enten kan vi dyrke nederlagene, eller media dyrke nederlagene, eller så kan vi snakke om det vi faktisk nå gjennom er. Betyr det at KrF skal være tannløse? Betyr det at vi skal være utydelige? Nei, vi skal kreve 10 000 kvoteflyktninger. Men vi kan minne om at vi tar imot dobbelt så mange som de rødgrønne gjorde. At Arbeiderpartiet ikke la inn noen for året, mens vi la inn 3 000 og fikk 500. Hvordan kan vi vinne søndagsåpne butikker? Vi skal være krystallklare. Og vi kan håpe at de fornuftige argumentene nå inn. Men jeg tror at det er lojaliteten. Jeg tror det er det å se at KrF er et fornuftig parti å samarbeide med. Kanskje gjennom forhandlinger som noen aviser snakker om. Eller at det er samarbeidsavtalen som vil sikre det. Landsmøte, vi må snakke fram seirene, og så tar vi samarbeidsdiskusjonen i 2017.